Det är ju
Nein, nur ich hab's lassen. Wie hat das richtig gesagt? Haben Sie hier jetzt der Liebe? Thank you.
Thank you.
Thank you.
Nå møtte jeg for en gammel kjenning her. Du må si det du sa på deg her. Jeg tror det ikke vi har tenkt det. På 16 år siden på livet var du keeper. Har det vært det 18 år da? Ok, og hva gjør du nå da? Nå har du en kjenning. Pappa støtte vi vil være i heia igjen. Det er ikke vi vil være på banen da, ikke sant? Hvordan går det her? Er det bromsland allerede? Så vi snakker om fallplass nå også? Hva sier du? Og klarer dere ut å få plass? Og vi håper at hele klarer å bruke hjelm. Vi heier på dere selvfølgelig. Hva er slagstorien da? Husk også at det kom til å lykkes også. Masse lykke til. Veldig godt i gang. Og
kommer något djur har du fått. Såg vi dig. Det är superflink alltså. How are you? Klaver vi är på plats. Och nu har det gått bra så på ballong. Det här är oss vi har på ballong. Vi ska ta det vi får vara. Vi är på besök Klaver vi är. Thank you.
ये उतर ही नहीं है सिक्स टू थ्री सेकंड आजा आजा अब भी ब्रो भी अब भी डाउन है टी ट्वेंटी हो सो वाह Når det gjelder fotball som foregår ute på gressbanka, så har vi i gruppe E klar finalelag. Der er det Vigre G som skal møte Bunn 1. Den kampen som starter på banen 1 klokken 12.45, og det er også finale mellom Vigre G og Bunn 1. Thank you.
Thank you.
Ah, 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 ah
kjære, vi vil vennøy. Da har vi litt informasjon rundt fotball og det som foregår på Gjertbakka. Det vil bli en finale i gruppe 1, den annonserte jeg tidligere til 12.45. Det blir 13.00. Fordi i gruppe 2 så har det nemlig så klare, så fikk jeg akkurat en veldig viktig melding her. Det er en av disse andre nydelige tider vi har der. Og den ene fordi det er midt ut på banen her, så ser vi at det er et lite felt. Og de heter Folkehjemmet. Og de sitter her.
Bygg garasje og formodium inne. Og vet du hva? De har kappen med vann. Og vet du hva de har ekstra? De har bøtter med vann som står klar. Så hvis det er noe som er varme, så har du lyst til å ha den i forro, så løp over, stikk huet ned i bøtta, kast vannbøtter på noen andre. Dykk dere ned. De har masse vann her borte. Fyll på flaska deres, eller rett og slett ta en bøtte og ha litt vannkring. Det er lov i denne varmen. Folke er forvilt deg, bøtte med vann. Ha det moro, gå og skyld dere ned, faktisk, hvis dere har lyst. Jeg håper det blir litt vannkring jeg pleier til å ha, så jeg har vært moro. Nå er det i gang, se allerede. Yeah! Godt å kjøle seg ned med en glass vann på skallen. Only four.
Nicolò, høyre av din. Bravo, hayır.
ser nå borte her på vannetskapen der for seg Surskjale. Som fast på. Der Toppi, jeg blir lærlig. Der Toppi lærlig. Jeg blir med ikke to av dem mer enn sin kjent av. Ja. Kampen Hmm.